For 20 år siden fant dykkere vrakresten av et fly utenfor Marseille i Frankrike. Det viste seg å være flyet som Antoine de Saint-Exupéry forsvant med under et tokt over Middelhavet i 1944. Han var like gammel som århundret og allerede en kjent forfatter da krigen brøt ut og han meldte seg til tjeneste for de frie franske styrkene i Nord-Afrika. I nesten 60 år så hadde franskmannens skjebne vært et mysterium. Noen trodde at han hadde flydd rett inn i himmelen for å møte den lille prinsen. For den lille prinsen er hans mest berømte bok. Den kom ut i USA i 1943, og Saint-Exupéry var allerede et veletablert forfatternavn da han skrev den under oppholdet der. Etter Frankrikes kapitulasjon så fløy han postruter i USA og i Sydamerika, samtidig som han skrev og drev lobbyvirksomhet for å få USA til å gå med på de alliertes side i krigen. Veldig mange kjenner Den lille prinsen, kanskje lest som barnebok. Men denne merkelige teksten, med forfatternes egne illustrasjoner, er noe langt mer. En fabel, en livsfilosofisk novelle, der forfatteren dreier blikket vårt mot livets absurditeter, vår selvhøytidelighet og vår enestående evne til å overse at de mest betydningsfulle hendelsene i livene våre er enkle. Den lille prinsen ble tidlig det vi kan kalle en klassiker. Den er på lista over de 100 beste bøkene i det 20. århundre og er oversatt til 250 språk. Den første norske oversettelsen kom i 1962, og det var Inger Hagerup som sto for den. Vi skal lytte til barnebarnet Henning Hagerups oversettelse fra 2015. Denne fortellingen har, uansett hvor fantastisk den måtte være, røtter i en virkelighet. I 1935 skulle Saint-Exupéry sammen med André Prévost sette ny fartsrekord på strekningen Paris-Saigon. Vietnam var på denne tiden fransk koloni. Den 30. desember måtte de nødlande i Sahara. Vannet tok snart slutt, dehydreringen ble merkbar, og luftspeilingene begynte å røre på seg. Og da kom den lille prinsen, omtrent samtidig med at en beduin på kamel reddet livene deres. Da jeg var 6 år, så jeg en gang et fantastisk bilde i en bok om urskogen som bar tittelen «Sanne historier». Det forestilte en boaslange som slukte et villdyr. Her er en kopi av tegningen. I denne boken sto det «Boaslangene svelger byttet sitt helt uten å tygge det. Etterpå kan de ikke røre seg, og de sover i 6 måneder mens de fordøyer maten. Så jeg grublet mye over det eventyrlige livet i jungelen, og etter hvert klarte jeg å lage min første tegning med en fargeblyant. Min tegning nummer 1. Den så slik ut. Jeg viste mesterverket mitt til voksne mennesker, og jeg spurte dem om ikke tegningen gjorde dem redde. De svarte, hvorfor skulle en hatt gjøre oss redde? Tegningen min forestilte ikke en hatt. Den forestilte en boaslange som fordøyde en elefant. Da tegnet jeg innsiden av boaslangen, slik at de voksne kunne forstå. De trenger alltid å få ting forklart. Min tegning nummer 2 så slik ut. De voksne rådet meg til å slutte med tegninger av både åpne og lukkede boaslanger, og isteden interessere meg for geografi, historie, regning og grammatikk. I en alder av 6 år ga jeg derfor opp en fantastisk karriere som tegner. Jeg hadde mistet motet på grunn av den manglende suksessen til min tegning nummer 1 og min tegning nummer 2. De voksne forstår aldri noe på egen hånd, og det er slitsomt for barna og ustanselig skulle gi dem forklaringer. Altså måtte jeg velge et annet yrke, og jeg lærte å bli flyver. Jeg har fløyet litt rundt i verden, og geografien har utvilsomt vært til stor hjelp. Ved første øyekast kunne jeg skjelne Kina fra Argentina. Det er svært nyttig hvis man havner på villspor om natten.
I løpet av mitt liv har jeg dermed hatt masse kontakt med masse alvorlige mennesker. Jeg har bodd mye hos de voksne. Jeg har sett dem på nært hold. Det har ikke gitt meg noe bedre inntrykk av dem. Når jeg har møtt en av dem som har virket litt klar i hodet, har jeg gjort eksperimentet med å vise ham min tegning nummer én. Jeg ville finne ut om han virkelig forsto noe. Men han svarte alltid, det er en hatt. Da snakket jeg ikke med ham om boaslanger, eller urskoger, eller stjerner. Jeg stilte meg på hans nivå. Jeg snakket med ham om bridge, om golf, om politikk og om slips. Og den voksne var riktig fornøyd med å treffe en så fornuftig mann. Så jeg har levd alene uten noen jeg virkelig kunne snakke med, inntil jeg måtte nødlande i ørkenen Sahara for 6 år siden. Noe var blitt ødelagt i motoren min, og siden jeg verken hadde med en mekaniker eller passasjerer, forberedte jeg meg på å gjennomføre en vanskelig reparasjon helt alene. For meg var det et spørsmål om liv eller død. Jeg hadde så vidt drikkevann for 8 dager. Den første kvelden la jeg meg til å sove i sand, 1000 mil fra alle bebodde steder. Jeg var enda mer isolert enn en skipbruden på en flåte midt ute på havet. Altså kan dere forestille dere hvor overrasket jeg ble ved daggry da jeg ble vekket av en pussig, liten stemme, og den sa, «Vær så snill, tegn en sau til meg.» «Hva?» «Tegn en sau til meg.» Jeg sprang opp på føttene som om jeg var blitt truffet av lynet. Jeg gned meg i øynene. Jeg så meg omkring. Og jeg fikk se en svært spesiell liten fyr som betraktet meg alvorlig. Her er det beste portrettet jeg klarte å lage av ham senere. Men tegningen min er utvilsomt mindre fortryllende enn modellen. Det er ikke min skyld. De voksne hadde fått meg til å miste troen på at jeg kunne bli tegner da jeg var 6 år, og jeg hadde aldri lært å tegne, bortsett fra lukkede og åpne boaslanger. Med øyne som var runde av forbløffelse, betraktet jeg denne skikkelsen. Ikke glem at jeg befant meg 1000 mil fra alle bebodde områder. Likevel virket ikke den lille fyren bortkommen, eller døden nær av sult, eller tørst, eller frykt. Han lignet slett ikke på et fortapt barn i ørken. 1000 mil fra alle bebodde områder. Da jeg endelig klarte å snakke, sa jeg til ham, «Men, hva gjør du her?» Og da gjentok han uhyre mildt, som om dette var noe svært alvorlig. «Vær så snill, tegn en sau til meg.» Når et mysterium gjør for sterkt inntrykk, tør man ikke å være ulydig. Uansett hvor absurd dette fortonte seg for meg, 1000 mil fra alle bebodde steder og i livsfare, tok jeg et stykke papir og en penn ut av lommen. Men så husket jeg at jeg først og fremst hadde studert geografi, historie og grammatikk, så jeg sa til den lille fyren, og en smule gretten var jeg nå, at jeg ikke kunne tegne. Han svarte, «Det gjør ingenting. Tegn en sau til meg.» Ettersom jeg aldri hadde tegnet en sau, laget jeg enda en gang den ene av de 2 tegningene jeg får til. Det var tegningen av den lukkede boaslangen. Og jeg ble himmelfallen da jeg hørte den lille fyren utbryte. «Nei, nei! Jeg vil ikke ha en elefant i en boaslange! En boaslange er svært farlig, og en elefant tar for stor plass. Hos meg er det så trangt. Jeg trenger en sau. Tegn en sau til meg.» Dermed tegnet jeg. Han betraktet tegningen oppmerksomt og sa, «Nei, den der er allerede veldig syk. Lag en annen.» Jeg tegnet. Vennen min smilte vennlig med overbærenhet. «Du ser vel, dette er ikke en sau. Det er en vær. Den har horn.» Da laget jeg hele tegningen om igjen. Men den ble forkastet, slik som de andre. «Den der er for gammel. Jeg vil ha en sau som lever lenge.» Nå mistet jeg tålmodigheten, for det hastet med å begynne å demontere motoren min, så jeg rablet ned denne tegningen. Og jeg erklærte. «Dette er en kasse. Sauen du vil ha er inni den.» Men jeg ble virkelig overrasket
da jeg så at ansiktet til den lille kritikeren min lyste opp. Den er akkurat slik jeg vil ha den. Tror du at det trengs mye gress til den sauen? Hvordan det? Fordi det er så trangt hos meg. Det holder sikkert. Jeg har gitt deg en veldig liten sau. Han bøyde hodet mot tegningen. Ikke så liten at... Nei, se, den har sovnet. Og det var slik jeg ble kjent med den lille prinsen. Det tok lang tid før jeg skjønte hvor han kom fra. Den lille prinsen, som stilte meg så mange spørsmål, virket som om han aldri lyttet til mine. Det var ord han tilfeldigvis lot falle som, litt etter litt, gjorde alt sammen klart for meg. Da han for første gang fikk øye på flyet mitt, jeg tegner ikke flyet mitt, det er en tegning som er alt for komplisert for meg, spurte han. Hva er det for en dings? Det er ikke en dings, den flyr, det er et fly, det er flyet mitt. Og jeg var stolt over å fortelle ham at jeg fløy. Da utbrøt han, i alle dager, du har falt ned fra himmelen. Ja, svarte jeg beskjedent. Å, det var rart. Og den lille prinsen brast i en svært vakker latter, som irriterte meg sterkt. Jeg vil at man skal ta uhellene mine alvorlig. Så la han til. Da kommer du også fra himmelen. Hvilken planet er du fra? Jeg skimtet straks en strime av lys som falt over mysteriet med at han var her, og jeg spurte raskt. Du kommer altså fra en annen planet? Men han svarte ikke. Han ristet sakte på hodet, mens han betraktet flyet mitt. I den der kan du riktignok ikke komme særlig langt bortefra. Og han sank ned i et drømmeri som varte lenge. Så tok han sauen min ut av lommen og ga seg til å granske denne skatten. Dere kan tenke dere hvor nysgjerrig jeg var blitt av denne halve betroelsen om de andre planetene. Derfor anstrengte jeg meg for å få vite mer. Hvor kommer du fra, kjære lille fyr? Hvor er hjemme hos deg? Hvor vil du ta sauen min med deg? Etter en tenksom stillhet svarte han meg. Det som er fint med den kassen du har gitt meg, er at om natten kan den brukes som et hus. Selvsagt, og hvis du er snill, skal jeg også gi deg et tau du kan binde sauen med om dagen, og en stolpe. Forslaget lot til å sjokkere den lille prinsen. Binde den? For en rar idé. Men hvis du ikke binder den, kan den gå hvor som helst og bli borte. Og min venn brast i latter enda en gang. Men hvor skulle den gå hen? Hvor som helst, rett forover. Da bemerket den lille prinsen alvorlig. Det gjør ingenting. Det er så lite hjemme hos meg. Så tilføyde han, kanskje litt melankolsk. Går man rett forover, kommer man ikke så langt. Dermed hadde jeg fått vite enda en svært viktig ting. Planeten han kom fra var ikke særlig mye større enn et hus. Det forundret meg ikke stort. Jeg visste godt at i tillegg til de store planetene, som man har gitt navn til, slik som Jorden, Jupiter, Mars, Venus, finnes det hundrevis av andre som innimellom er så små at det er fryktelig vanskelig å få øye på dem i teleskopet. Når en astronom oppdager en av dem, gir han dem tall og navn. Han kaller den for eksempel asteroide 3251. Jeg har tungtveiende grunner til å tro at planeten den lille prinsen kom fra, er asteroide B612. Denne asteroiden er bare blitt sett i teleskop én gang av en tyrkisk astronom. Han la frem oppdagelsen sin med brask og bram på en internasjonal astronomikongress. Men ingen trodde ham på grunn av klærne hans. De voksne er sånn. Heldigvis for ryktet til asteroide B612 befalte en tyrkisk diktator under trussel om dødsstraff folket sitt til å kle seg på den europeiske måten. Astronomen la frem oppdagelsen sin om igjen i 1920, iført mer elegante klær. Og denne gangen fikk han medhold fra alle og enhver. At jeg har fortalt dere disse detaljene om asteroide B612, og at jeg har betrodd dere navnet dens, skyldes de voksne.
De voksne elsker tall. Når dere snakker til dem om en ny venn, spør de dere aldri om det vesentlige. De sier aldri: hvordan er lyden av stemmen hans? Hvilke leker liker han best? Samler han på sommerfugler? De spør dere: hvor gammel er han? Hvor mange søsken har han? Hvor mye veier han? Hvor mye tjener faren hans? Først da tror de at de kjenner ham. Hvis dere sier til de voksne: jeg har sett et vakkert hus av rosa murstein, med geranier i vinduet og duer på taket, klarer de ikke å forestille seg dette huset. Man må si til dem: jeg har sett et hus til 5 millioner kroner. Da utbryter de: noe så vakkert. Og hvis dere sier til dem: beviset på at den lille prinsen har eksistert, er at han var fortryllende, at han lo, og at han ville ha en sau. Når man vil ha en sau, er det et bevis på at man eksisterer. Hvis du sier det, vil de trekke på skuldrene og behandle dere som småunger. Men hvis dere sier til dem: planeten han kom fra er asteroide B612, da blir de overbevist og lar dere være i fred for spørsmålene sine. De er sånn. Man må ikke bli sint på dem. Barna må opptre svært tålmodig overfor de voksne. Men vi som forstår oss på livet, vi ler selvsagt bare av tallene. Jeg skulle gjerne ha begynt denne fortellingen slik eventyrene begynner. Jeg skulle gjerne ha sagt: det var en gang en liten prins som bodde på en planet som ikke var mye større enn ham selv, og som trengte en venn. For dem som forstår seg på livet, ville dette ha virket mye sannere. For jeg vil ikke at man skal lese boken min lettsindig. Jeg føler så mye sorg ved å fortelle om disse minnene. Det er 6 år siden vennen min dro sin vei med sauen. Når jeg prøver å beskrive ham her, er det for ikke å glemme ham. Det er trist å glemme en venn. Det er ikke alle som har hatt en venn, og jeg kan jo bli som de voksne, som ikke lenger interesserer seg for noe annet enn tall. Det er altså på grunn av dette at jeg har kjøpt en eske med fargestifter og blyanter. Det er hardt å begynne å tegne igjen i min alder, når man aldri har forsøkt seg på noe annet enn en lukket og en åpen boaslange i en alder av 6 år. Jeg skal selvsagt prøve å lage portretter som ligner så mye som mulig, men jeg er slett ikke sikker på at jeg vil lykkes. En tegning går an, en annen ligner ikke. Jeg bommer også litt på størrelsen. Noen steder er den lille prinsen for stor, andre steder er han for liten. Jeg er også usikker når det gjelder fargen på klærne hans. Så jeg famler meg frem på forskjellige måter så godt jeg kan. Dessuten vil jeg bomme med hensyn til visse detaljer som er viktigere. Men dette må man tilgi meg. Vennen min forklarte aldri noen ting. Han trodde kanskje at jeg var som ham. Men jeg kan dessverre ikke se sauer gjennom kasser. Kanskje er jeg litt som de voksne. Jeg må ha blitt eldre. Prinsen forteller om planeten han kommer fra. Asteroide B612. Her ser han på solnedgangene. En dag gikk solen ned 44 ganger. Han feier de 3 vulkanene sine, og han må passe på. På planeten finnes det frø til det fryktelige baobatreet, og det kan komme til å slå rot og ødelegge hele den lille planeten. Han må også pleie den vakre rosen som har kommet til asteroiden, og som han begynner å få sterke følelser for. Den står under en glassklokke mens han feier vulkanene. Og nå forteller han om reisen som førte ham til jorden. Da han dro sin vei, tror jeg han benyttet seg av en flokk trekkfugler. Morgenen før avreisen gjorde han planeten sin pent i stand. Han feide omhyggelig de virksomme vulkanene. Han eide 2 virksomme vulkaner, og de var riktig gode å ha til å varme opp frokosten med. Han eide dessuten en sluknet vulkan, men som han sa, man vet aldri. Så derfor feide han også den sluknede vulkanen. Hvis de er blitt godt feid, brenner vulkanene mildt og jevnt uten å få utbrudd. Vulkanutbrudd
er som peisebål. Her på jorden er vi innlysende nok for små til å feie vulkanene våre. Det er grunnen til at de påfører oss en haug av ergrelser. Litt melankolsk rykket den lille prinsen også opp de siste baobaskuddene. Han trodde aldri han ville komme tilbake. Men denne morgenen synes han alle de velkjente oppgavene var enormt hyggelig å utføre. Og da han for siste gang vannet blomsten og gjorde seg klar til å sette den i ly under glassklokken, oppdaget han at han hadde lyst til å gråte. «Adjø», sa han til blomsten, men hun svarte ikke. «Adjø», gjentok han. Blomsten hostet, men det skyldtes ikke at hun var forkjølet. «Jeg har vært dum», sa hun til slutt. «Jeg ber om unnskyldning. Prøv å bli lykkelig.» Han ble forbløffet over at hun ikke bebreidet ham. Han ble stående, fullstendig forfjamset, med glassklokken løftet. Han skjønte ikke hvorfor hun var så rolig og vennlig. «Jo da, jeg er glad i deg», sa blomsten. «Du visste ingenting, og det er min skyld. Det spiller ingen rolle. Men du har vært like dum som jeg. Prøv å bli lykkelig. La glassklokken være. Jeg vil ikke ha den lenger.» «Men vinden! Så forkjølet er jeg ikke. Den friske natteluften vil gjøre meg godt. Jeg er en blomst. Men de ville dyrene. Jeg må tåle 2-3 kålormer hvis jeg vil bli kjent med sommerfuglene. De er visst fryktelig vakre. Og hvem skal ellers besøke meg? Du vil være langt unna. Når det gjelder de store dyrene, er jeg ikke redd. Jeg har klørne mine.» Og hun viste troskyldig frem de fire tornene. Så føyde hun til: «Du trenger ikke å somle sånn. Det er irriterende. Du har bestemt deg for å reise. Dra nå.» For hun ville ikke vite at han skulle se henne gråte. Det var en fryktelig stolt blomst. Han befant seg i området for asteroide 325, 326, 327, 328, 329 og 330. Altså begynte han med å oppsøke dem for å finne en beskjeftigelse der og lære noe. På den første planeten bodde det en konge. Kledd i purpur og hermelin satt kongen på en trone som var svært enkel og likevel majestetisk. «Aha, der har vi en undersått», utbrøt kongen da han fikk se den lille prinsen. Og den lille prinsen sa til seg selv: «Hvordan kan han kjenne meg igjen når han aldri har sett meg før?» Han visste ikke at for konger er verden svært enkel. Alle mennesker er undersåtter. «Kom nærmere, slik at jeg kan se deg bedre», sa kongen, som var stolt fordi han endelig var konge over noen. Den lille prinsen så etter et sted han kunne sette seg, men planeten var fullstendig dekket av den praktfulle hermelinskappen. Så han ble stående, og siden han var trett, gjespet han. «Det er i strid med etiketten å gjespe i nærvær av en konge», sa monarken til ham. «Jeg forbyr deg det.» «Jeg kan ikke noe for det», svarte den lille prinsen aldeles forvirret. «Jeg har vært på en lang reise, og jeg har ikke sovet.» «Da», sa kongen, «befaler jeg deg å gjespe. Jeg har ikke sett noen gjespe på mange år. Gjesping er en merkverdighet for meg. Så kom igjen, gjespe en gang til. Det er en ordre.» «Nå blir jeg usikker. Jeg kan det ikke lenger», sa den lille prinsen og rødmet. «Hm», svarte kongen, «da befaler jeg deg innimellom å gjespe, og innimellom å...» Han stotret litt og virket ergerlig. For kongen var først og fremst opptatt av at hans autoritet skulle bli respektert. Han fant seg ikke i ulydighet. Han var en absolutt monark. Men ettersom han også var et svært godt menneske, ga han fornuftige ordre. «Hvis jeg befalte», forklarte han, «hvis jeg befalte en general å forvandle seg til en sjøfugl, og generalen ikke adlød, ville ikke dette være generalens feil. Det ville være min feil.» «Kan jeg sette meg?» spurte den lille prinsen blygt. «Jeg befaler deg å sette deg», svarte kongen, som majestetisk hadde ordnet en flik på hermelinskappen. Men den lille prinsen var forbauset. Planeten var knøttliten. Hva kunne kongen herske over? «Herre», sa han,
Jeg ber om unnskyldning for å spørre deg. Jeg befaler deg å spørre meg, skyndte kongen seg å si. Herre, hva hersker du over? Overalt, svarte kongen med stor enkelthet. Overalt? Med en diskret gest viste kongen til planeten sin, de andre planetene og stjernene. Overalt dette? Overalt dette, svarte kongen. For han var ikke bare en absolutt monark. Han var også en universell monark. Og stjernene adlyder deg? Naturligvis, sa kongen til ham. De adlyder straks. Jeg tåler ikke mangel på disiplin. At noen kunne ha en slik makt, gjorde den lille prinsen forundret. Hvis han hadde vært like mektig selv, hadde han kunnet overvære ikke bare 44, men 72, eller til og med 100, eller til og med 200 solnedganger på den samme dagen, uten noensinne å måtte flytte stolen sin. Og ettersom han følte seg litt trist, fordi han husket den lille forlatte planeten sin, tok han mot til seg og ba kongen om en tjeneste. Jeg vil gjerne se en solnedgang. Gjør meg den gleden. Befal solen å gå ned. Hvis jeg befalte en general å fly fra en blomst til en annen, på samme måte som en sommerfugl, eller skrive en tragedie, eller forvandle seg til en sjøfugl, og generalen ikke utførte denne ordren, ville det ikke da være han eller jeg som kunne klandres? Det ville være deg, sa den lille prinsen fast. Nettopp. Man må bare kreve det hver og en har å gi, fortsatte kongen. Autoritet hviler fremfor alt på fornuften. Hvis du befaler folket ditt å gå og kaste seg i havet, vil de starte en revolusjon. Jeg har rett til å kreve lydighet, fordi ordrene mine er fornuftige. Og solnedgangen min, spurte den lille prinsen, som aldri glemte et spørsmål når han først hadde stilt det. Solnedgangen din skal du få. Jeg skal kreve det. Men i min herskende visdom forventer jeg at betingelsene skal være gunstige. Når blir de det? Forhørte den lille prinsen seg. Svarte kongen, som først rådførte seg med en stor almanakk. Det blir de henimot klokken 7:50 i kveld. Og du vil se at jeg blir trofast adlet. Den lille prinsen gjespet. Han savnet solnedgangen, det ikke ble noe av. Og dessuten kjedet han seg allerede litt. Jeg har ikke mer å gjøre her, sa han til kongen. Jeg drar min vei igjen. Ikke dra, svarte kongen, som var så stolt over å ha en undersått. Ikke dra, jeg gjør deg til minister. Hva slags minister? Ja, justisminister. Men det er jo ingen å dømme her. Man vet aldri, sa kongen. Jeg har ennå ikke besøkt hele riket mitt. Jeg er for gammel, jeg har ikke plass til en vogn, og jeg blir trett av å gå. Men jeg har allerede sett alt sammen, sa prinsen, som bøyde seg frem for å kaste enda et blikk på den andre siden av planeten. Det er ingen der nede heller. Da kan du dømme deg selv, svarte kongen. Det er det vanskeligste. Det er mye vanskeligere å dømme seg selv enn å dømme andre. Hvis du lykkes med å dømme deg selv godt, betyr det at du er en ekte vismann. Jeg, sa den lille prinsen, kan dømme meg selv hvor som helst. Jeg har ikke bruk for å bo her. Sa kongen. Jeg tror faktisk at det et sted på planeten min finnes en gammel rotte. Jeg hører den om natten. Du kan dømme den gamle rotta. Fra tid til annen dømmer du den til døden. Slik vil dens liv være avhengig av din rettferdighet. Men du benåder den hver gang for å spare den. Det finnes jo bare én her. Jeg, svarte den lille prinsen, liker ikke å dømme noen til døden. Og nå tror jeg at jeg reiser min vei. Nei, sa kongen. Den lille prinsen, som hadde gjort seg klar til å reise, ville jo slett ikke plage kongen. Hvis Deres Majestet ønsker å bli punktlig adlydt, kan de gi meg en fornuftig ordre. De kan for eksempel befale meg å dra før det har gått 1 minutt. Det forekommer meg at betingelsene er gunstige. Da kongen ikke svarte, nølte den lille prinsen først, og etter å ha sukket, sa han farvel.
«Jeg gjør deg til ambassadøren min», skyndet kongen seg å rope. Han så ut som et menneske med stor autoritet. «De voksne er jammen merkelige», sa den lille prinsen til seg selv på reisen. På den andre planeten bodde det en forfengelig mann. «Aha! Aha! Her kommer en beundrer på besøk!» utbrøt den forfengelige da han på lang avstand fikk se den lille prinsen. For de forfengelige er nemlig alle andre mennesker beundrere. «God dag», sa den lille prinsen, «for en pussig hatt du har.» «Det er for å hilse», svarte den forfengelige. «Det er for å hilse når man applauderer for meg. Uheldigvis er det ingen som drar forbi her.» «Jaså», sa den lille prinsen, som ikke skjønte noe. «Slå hendene dine mot hverandre», forklarte den forfengelige. Den lille prinsen slo altså hendene mot hverandre. Den forfengelige hilste beskjedent ved å løfte på hatten. «Dette er morsommere enn besøket hos kongen», sa den lille prinsen til seg selv. Og igjen slo han hendene mot hverandre. Den forfengelige hilste igjen ved å løfte på hatten. Etter 5 minutters trening ble den lille prinsen lei av den ensformige leken. «Og hvis man vil ha hatten skal ned», spurte han, «hva må man gjøre da?» Men den forfengelige hørte ikke. De forfengelige hører aldri noe annet enn lovprisninger. «Er det sant at du beundrer meg høyt?» spurte han den lille prinsen. «Hva betyr å beundre?» «Å beundre betyr å innse at jeg er den peneste, den mest velkledde, den rikeste og den mest intelligente på planeten.» «Men du er jo den eneste på planeten. Gjør meg denne gleden. Kan du ikke beundre meg likevel?» «Jeg beundrer deg», sa den lille prinsen og trakk litt på skuldrene. «Men hvordan kan dette interessere deg?» Og den lille prinsen dro sin vei. «De voksne er så avgjort ganske selsomme», sa han simpelthen til seg selv på reisen. På den neste planeten bodde det en dranker. Dette besøket ble svært kort, men det hensatte den lille prinsen i dyp melankoli. «Hva gjør du for noe?» sa han til drankeren, som han fant sittende i taushet foran en samling tomme flasker og en samling fulle flasker. «Jeg drikker», svarte drankeren med et dystert ansiktsuttrykk. «Hvorfor drikker du?» vil den lille prinsen vite. «For å glemme», svarte drankeren. «For å glemme hva da?» spurte den lille prinsen, som allerede syntes synd på ham. «For å glemme at jeg skammer meg», bekjente drankeren og senket hodet. «Hva skammer du deg over?» undret den lille prinsen, som gjerne ville hjelpe ham. «Jeg skammer meg fordi jeg drikker», sa drankeren, og stengte seg inn i tausheten for godt. Og den lille prinsen dro sin vei, ganske perpleks. «De voksne er så avgjort svært, svært selsomme», sa han til seg selv på reisen. Den fjerde planeten tilhørte en forretningsmann. Denne mannen var så opptatt at han ikke engang løftet hodet da den lille prinsen ankom. «God dag», sa prinsen. «Sigaretten din har sluknet. 3 pluss 2 er 5, 5 pluss 2 er 12, 12 pluss 3 er 15. God dag. 15 pluss 7 er 22, 22 pluss 6 er 28. Har ikke tid til å tenne den igjen. 26 pluss 5 er 31. Pø! Det blir altså 501.622.731. 500 millioner, hva da?» spurte den lille prinsen. «Hæ? Er du fremdeles der?» 501 millioner. Jeg husker det ikke lenger. Jeg har fryktelig mye å gjøre. Jeg er en alvorlig mann. Jeg morer meg ikke med tøv og tull. 2 pluss 5 er 7. 500 millioner, hva da?» gjentok den lille prinsen, som aldri i sitt liv ga slipp på et spørsmål når han først hadde stilt det. Forretningsmannen løftet hodet. «I de 54 årene jeg har bodd på denne planeten, er jeg bare blitt forstyrret 3 ganger. Den første gangen var for 22 år siden av en oldenborre som hadde falt ned fra gudene vet hvor. Den laget en forferdelig støy, og jeg gjorde 4 feil i regnestykket. Den andre gangen var for 11 år siden.
Da skyldtes det et anfall av revmatisme. Jeg er i dårlig form. Jeg har ikke tid til å spasere omkring. Jeg er en alvorlig mann. Den tredje gangen er denne. Jeg sa altså 501 millioner. Millioner, hva da? Forretningsmannen skjønte at det ikke var håp om å få fred. Av disse små tingene man innimellom ser på himmelen. Fluer? Neida, små ting som lyser. Bier? Neida, små gylne ting som får dovenpeisene til å drømme. Men jeg er en alvorlig mann. Jeg har ikke tid til drømmerier. Å, stjerner. Der har vi det. Stjerner. Og hva gjør du med disse 500 millionene stjerner? Det blir altså 501.622.731. Jeg er en alvorlig mann. Jeg er nøyaktig. Hva gjør du med disse stjernene? Hva jeg gjør med dem? Ja, ingenting. Jeg eier dem. Du eier stjernene? Ja. Men jeg har allerede møtt en konge som... Konger eier ikke. De hersker over. De er svært annerledes. Og hva tjener det til å eie stjernene? Det tjener til å gjøre meg rik. Og hva tjener det til å være rik? Til å kjøpe andre stjerner, hvis man finner noen. Denne fyren, sa den lille prinsen til seg selv, resonnerer litt som drankeren min. Likevel stilte han flere spørsmål. Hvordan kan man eie stjernene? Hvem tilhører de? Parerte forretningsmannen grettent. Jeg vet ikke. Ingen. Da tilhører de meg, for jeg tenkte på dette først. Er det tilstrekkelig? Selvsagt. Når du finner en diamant som ikke tilhører noen, er den din. Når du finner en øy som ikke tilhører noen, er den din. Når du er den som først får en idé, tar du patent på den. Ideen er din. Og jeg eier stjernene, siden ingen før meg har tenkt på å eie dem. Det er sant, sa den lille prinsen. Og hva gjør du med dem? Jeg forvalter dem. Jeg teller dem og teller dem om igjen, sa forretningsmannen. Det er vanskelig, men jeg er en alvorlig mann. Den lille prinsen var ennå ikke fornøyd. Hvis jeg eier et skjerf, kan jeg legge det rundt halsen og ha det på meg. Hvis jeg eier en blomst, kan jeg plukke blomsten og bære den med meg. Men du kan ikke plukke stjerner. Nei, men jeg kan sette dem i banken. Hva vil det si? Det vil si at jeg skriver antallet stjerner på et lite ark, og så låser jeg dette arket ned i en skuff. Er det alt? Det er tilstrekkelig. Det er morsomt, tenkte den lille prinsen. Det er ganske poetisk. Men det er ikke så veldig alvorlig. Når det gjaldt alvorlige ting, hadde den lille prinsen ideer som var svært forskjellige fra ideene til voksne mennesker. Jeg, sa han så, jeg eier en blomst som jeg har vannet hver dag. Jeg eier tre vulkaner som jeg feier hver uke, for jeg feier også den som er sluknet. Man vet aldri. Det er nyttig for vulkanene mine, og det er nyttig for blomsten min at jeg eier dem. Men du er ikke nyttig for stjernene. Forretningsmannen åpnet munnen, men kom ikke på noe å svare. Og den lille prinsen dro sin vei. De voksne er så avgjort tvers igjennom besynderlige, sa han simpelthen til seg selv på reisen. Den femte planeten var svært merkelig. Det var den minste av alle. Der var det akkurat nok plass til en gatelykt og en lyktemann. Den lille prinsen klarte ikke å begripe hvordan det på et eller annet sted i himmelen, på en planet, uten hus og mennesker, kunne være bruk for en gatelykt og en lyktemann. Likevel sa han til seg selv, «Det kan godt være at denne mannen er absurd. Uansett er han mindre absurd enn kongen, enn den forfengelige, enn forretningsmannen og drankeren. Arbeidet hans har i det minste en hensikt. Når han tenner lykten sin, er det som om han får enda en stjerne til å bli født, eller enda en blomst. Når han slukker lykten, sovner stjernen eller blomsten. Det er en svært vakker beskjeftigelse. Den er nyttig,
virkelig nyttig, fordi den er vakker. Da han landet på planeten, hilste han lyktemannen respektfullt. «God morgen. Hvorfor har du slukket lykten din?» «Det er instruksen», svarte lyktemannen. «God morgen.» «Hva er instruksen?» «Det er å slukke lykten. God kveld.» Og han tente den igjen. «Men hvorfor har du tent den igjen?» «Det er instruksen», svarte lyktemannen. «Jeg forstår ikke», sa den lille prinsen. «Det er ingenting å forstå», sa lyktemannen. «Instruksen er instruksen. God morgen.» Og han slukket lykten. Så tørket han seg i pannen med et rødrutet lommetørkle. «For et redselsfullt yrke jeg har. Før i tiden var det fornuftig. Jeg slukket lykten om morgenen og tente den om kvelden. Resten av dagen kunne jeg hvile meg, og resten av natten kunne jeg sove. Og etter denne tiden har instruksen forandret seg.» «Instruksen har ikke forandret seg», sa lyktemannen. «Det er nettopp det som er ulykken. Fra år til år går planeten fortere og fortere rundt, og instruksen har ikke forandret seg.» «Og så», sa den lille prinsen, «nå som den går rundt på ett minutt, får jeg ikke hvile ett sekund. Jeg tenner og slukker lykten én gang i minuttet.» «Det var rart. Dagene varer ett minutt hos deg.» «Det er slett ikke rart», sa lyktemannen. «Nå har vi allerede snakket sammen i én måned.» «Én måned?» «Ja, 30 minutter. 30 dager. God kveld.» Og han tente lykten sin igjen. Den lille prinsen betraktet ham, og han elsket denne lyktemannen, som var så trofast mot instruksen. Han husket solnedgangene han selv oppsøkte før i tiden, ved å flytte stolen sin. Han ville hjelpe vennen. «Du, jeg vet hvordan du kan få hvile når du vil det.» «Jeg vil alltid hvile», sa lyktemannen, «for man kan være trofast og doven på en gang.» Den lille prinsen fortsatte. «Planeten er så liten at du kommer rundt den med tre lange skritt. Du trenger bare å gå langsomt for alltid å være i solen. Når du vil hvile, går du, og da varer dagen så lenge du vil.» «Men det hjelper ikke meg stort», sa lyktemannen. «Det jeg liker best i livet er å sove.» «Det lar seg ikke gjøre», sa den lille prinsen. «Det lar seg ikke gjøre», sa lyktemannen. «God morgen.» Og han slukket lykten. «Han der», sa den lille prinsen til seg selv, mens han fortsatte reisen. «Han der ville ha blitt foraktet av alle de andre, av kongen, av den forfengelige, av drankeren, av forretningsmannen. Men han er den eneste jeg ikke synes er latterlig. Kanskje skyldes det at han er opptatt av noe annet enn seg selv.» Han trakk et trist sukk og tenkte videre. «Han der er den eneste som kunne ha blitt en venn av meg. Men planeten er virkelig for liten. Det er ikke plass til to.» Det den lille prinsen ikke våget å innrømme overfor seg selv, var at han først og fremst savnet den lykkelige planeten på grunn av de 1440 solnedgangene per døgn. Den sjette planeten var 10 ganger så stor. Der bodde det en gammel herre som skrev enorme bøker. «Se, der har vi en opptagelsesreisende», utbrøt han da han fikk øye på den lille prinsen. Den lille prinsen satte seg ved bordet hans og peste litt. Han hadde allerede reist mye. «Hvor kommer du fra?» sa den gamle herren til ham. «Hva er den tykke boken for noe?» spurte den lille prinsen. «Hva holder du på med?» «Jeg er geograf», sa den gamle herren. «Hva er en geograf?» «Det er en lærd som vet hvor havene befinner seg, og elvene, byene, fjellene og ørkenene.» «Det var jammen interessant», sa den lille prinsen. «Der har vi endelig et skikkelig yrke.» Og han kastet et blikk rundt seg på planeten til geografen. Han hadde aldri før sett en så majestetisk planet. «Så vakker den er, planeten din. Finnes det hav her?» «Det kan jeg umulig vite», sa geografen. «Å», den lille prinsen var skuffet. «Og fjell?» «Det kan jeg umulig vite», sa geografen. «Og byer og elver og ørkner?» «Det kan jeg heller ikke vite», sa geografen.
Men du er geograf. Det stemmer, sa geografen. Men jeg er ikke oppdagelsesreisende. Jeg trenger sårt til folk som er oppdagelsesreisende. Det er ikke geografen som gjør opptellingen av byene, elvene, havene eller ørkenene. Geografen er for betydningsfull til å flakke omkring. Han forlater aldri kontoret sitt, men han mottar de oppdagelsesreisende der. Han spør dem ut, og han noterer seg og husker. Og hvis det en av dem husker virker interessant, iverksetter geografen en undersøkelse av den oppdagelsesreisendes moral. Hvorfor det? Fordi en oppdagelsesreisende som lyver, ville ha forårsaket katastrofer i geografibøkene. Det samme gjelder en oppdagelsesreisende som drikker for mye. Hvorfor det? Fordi drukkenbolter ser dobbelt. Da vil geografen skrive at det finnes to fjell, der det bare finnes ett. Jeg kjenner noen, sa den lille prinsen, som ville ha vært en dårlig oppdagelsesreisende. Det kan være. Så når den oppdagelsesreisendes moral virker god, forhører man seg om det han har oppdaget. Drar man og ser på det? Nei, det er altfor komplisert. Men man krever at den oppdagelsesreisende legger frem beviser. Hvis det for eksempel dreier seg om oppdagelsen av et stort fjell, krever man at han tar med seg store steiner. Geografen ble plutselig opphisset. Men du kommer jo langveisfra. Du er oppdagelsesreisende. Du skal beskrive planeten din for meg. Og geografen, som hadde åpnet protokollen sin, spisset blyanten. Fortellingene til oppdagelsesreisende skriver man først ned med blyant. Man venter med å skrive dem ned med blekk til den oppdagelsesreisende har lagt frem beviser. Nå, spurte geografen. Å, hjemme hos meg, sa den lille prinsen, er det ikke særlig interessant. Det er veldig lite der. Jeg har tre vulkaner. To vulkaner som er virksomme, og en vulkan som har sluknet. Men man vet aldri. Man vet aldri, sa geografen. Jeg har en blomst også. Vi skriver ikke ned blomster, sa geografen. Hvorfor ikke? De er de vakreste av alt. Fordi blomstene er efemere. Hva betyr efemer? Geografibøkene, sa geografen, er de viktigste av alle bøker. De går ikke av moten. Det er svært sjelden at et fjell skifter plass. Det er svært sjelden at et hav blir tomt for vann. Vi skriver om evige ting. Men sluknede vulkaner kan våkne til liv igjen, avbrøt den lille prinsen. Hva betyr efemer? Om vulkanen er sluknet eller ikke, spiller ingen rolle for oss, sa geografen. Det som teller for oss er fjellet. Det forandrer seg ikke. Men hva betyr efemer? Gjentok den lille prinsen, som aldri i sitt liv hadde gitt slipp på et spørsmål når han først hadde stilt det. Det betyr som står i fare for snart å forsvinne. Blomsten min står i fare for snart å forsvinne. Ja visst, blomsten min er efemer, sa den lille prinsen til seg selv. Og den har bare fire torner og forsvarer seg mot verden med. Og jeg har latt den være alene igjen hjemme. Dette var første gang han følte anger, men han fattet nytt mot. Hva anbefaler du meg å dra for å besøke, spurte han. Planeten Jorden, svarte geografen. Den har et godt rykte. Og den lille prinsen reiste sin vei mens han tenkte på blomsten. Framme på jorden blir den lille prinsen overrasket over ikke å se noen. Etter en stund møter han slangen som forteller ham at han har landet i Afrika. Og han går gjennom ørkenen og spør seg selv hvor menneskene er. Men foreløpig så møter han ikke menneskene. Derimot møter han et dyr med en helt spesiell visdom. Det var da reven dukket opp. God dag, sa reven. God dag, svarte prinsen høflig. Han snudde seg, men så ingenting. Jeg er her, sa stemmen, under epletreet.
«Hvem er du?» sa den lille prinsen. «Du er veldig vakker.» «Jeg er en rev», sa reven. «Kom og lek med meg», foreslo den lille prinsen. «Jeg er forferdelig trist.» «Jeg kan ikke leke med deg», sa reven. «Jeg er ikke blitt temmet.» «Å, unnskyld», sa den lille prinsen. Men etter å ha tenkt seg om, tilføyde han, «Hva betyr å temme?» «Du er ikke herfra», sa reven. «Hva leter du etter?» «Jeg leter etter menneskene», sa den lille prinsen. «Hva betyr å temme?» «Menneskene», sa reven, «har geværer og går på jakt. Det er riktig plagsomt. De driver også med hønseavl. Det er det eneste som interesserer dem. Leter du etter høns?» «Nei», sa den lille prinsen. «Jeg leter etter venner. Hva betyr å temme?» «Det er en ting alt for mange har glemt», sa reven. «Det betyr å skape bånd.» «Skape bånd?» «Ja visst», sa reven. «For meg er du ennå ikke noe annet enn en liten gutt som er helt lik 1000 andre gutter. Og jeg trenger deg ikke. Og du trenger ikke meg heller. For deg er jeg ikke noe annet enn en rev som er helt lik 1000 andre rever. Men hvis du temmer meg, vil vi trenge hverandre. For meg vil du være enestående i verden. For deg vil jeg være enestående i verden.» «Jeg begynner å forstå», sa den lille prinsen. «Det finnes en blomst. Jeg tror hun har temmet meg.» «Det er mulig», sa reven. «Her på jorden ser man så mange slags ting.» «Å, det er ikke på jorden», sa den lille prinsen. Reven virket svært fascinert. «På en annen planet?» «Ja.» «Finnes det jegere på den planeten?» «Nei.» «Dette er interessant.» «Og høns da?» «Nei.» «Ingenting er fullkomment», sukket reven. Men så snakket reven videre om ideen sin. «Mitt liv er ensformig. Jeg jager høns, menneskene jager meg. Alle hønene er like, og alle menneskene er like. Altså kjeder jeg meg litt. Men hvis du temmer meg, vil mitt liv bli som om solen skinte på det. Jeg vil bli kjent med lyden av skritt, som er forskjellig fra alle andre. De andre får meg til å skjule meg under jorden. Skrittene dine lokker meg ut av hulen som musikk. Og ta en titt på dette. Du ser kornåkrene der borte. Jeg spiser ikke brød. Kornåkrene minner meg ikke om noe. Korn er ikke til noen nytte for meg, og det er trist. Men du har hår med farge som gull. Da vil dette være helt fantastisk når du har temmet meg. Kornet, som er gyllent, vil få meg til å huske deg, og jeg vil elske lyden av vinden i kornet. Reven tidde og betraktet den lille prinsen lenge. «Vær så snill, tem meg», sa han. «Det vil jeg gjerne», svarte den lille prinsen, «men jeg har ikke så mye tid. Jeg har venner som må oppdages, og mange ting jeg må bli kjent med.» «Man kjenner bare de tingene man temmer», sa reven. «Menneskene har ikke lenger tid til å bli kjent med noe. De skaffer seg ferdiglagde ting hos kjøpmennene. Men siden det ikke finnes kjøpmenn som selger venner, har heller ikke menneskene noen venner lenger. Tem meg hvis du vil ha en venn.» «Hva må man gjøre?» spurte den lille prinsen. «Man må være svært tålmodig», svarte reven. «Først setter du deg et stykke unna meg, som dette i gresset. Jeg ser på deg i øyekroken, og du sier ingenting. Språket fører til så mange misforståelser, men hver dag kan du sette deg litt nærmere.» Dagen etter kom den lille prinsen tilbake. «Det ville være bedre om du kommer til samme tid», sa reven. «Hvis du for eksempel kommer klokken 4 om ettermiddagen, kan jeg begynne å bli lykkelig klokken 3. Jo mer klokken blir, jo lykkeligere blir jeg. Allerede klokken 4 vil jeg bli urolig og engstelig. Jeg vil oppdage lykkens pris. Men hvis du kan komme når som helst, vil jeg aldri vite når jeg skal gjøre hjertet klart til å møte deg. Man trenger ritualer.» «Hva er et ritual?» sa den lille prinsen. «Det er også noe altfor mange har glemt», sa reven. «Det er det som får den ene dagen til å bli forskjellig fra de andre. Jegerne mine har for eksempel et ritual. Torsdag danser de med landsbyjentene, så torsdag er en fantastisk dag.
Jeg kan gå helt frem til vinmarken. Hvis jegerne kunne danse når som helst, ville alle dagene være like, og jeg ville aldri ha fri. Dermed temmet den lille prinsen reven. Og da avskjedens time nærmet seg, sa reven, «Å, jeg kommer til å gråte.» «Det er din egen feil», sa den lille prinsen. «Jeg ville deg ikke noe vondt, men du ba meg om å temme deg.» «Ja visst», sa reven. «Men du kommer til å gråte», sa den lille prinsen. «Ja visst», sa reven. «Da får du jo ingenting ut av dette.» «Jeg får noe ut av det», sa reven, takket være fargen på kornet. Så føyde han til. «Gå og se på rosen igjen. Du vil forstå at din egen rose er enestående i verden. Kom tilbake til meg og si adjø, og jeg skal gi deg en hemmelighet i gave.» Den lille prinsen gikk og så på rosene igjen. «Dere ligner slett ikke rosen min. Dere er ingenting ennå», sa han til dem. «Ingen har temmet dere, og dere har heller ikke temmet noen. Dere er slik reven min var. Det var en rev som var helt lik 100 000 andre, men jeg gjorde ham til min venn, og nå er han enestående i verden.» Og rosene følte seg riktig forlegne. «Dere er pene, men dere er tomme», sa han til dem. «Man kan ikke dø for dere. En tilfeldig forbipasserende ville synes at rosen min ligner på dere, men hun alene er viktigere enn alle dere, for det er henne jeg har vannet. For det er henne jeg har satt under en glassklokke. For det er henne jeg har beskyttet med skjermbrettet. Det er for hennes skyld jeg har drept kålormer, bortsett fra 2-3 som skal bli sommerfugler. For det er henne jeg har hørt klage eller skryte, eller til og med tie en gang iblant. For det er min rose.» Og han gikk tilbake til reven. «Adjø», sa han. «Adjø», sa reven. «Her er hemmeligheten min. Den er svært enkel. Man ser godt bare med hjertet. Det viktigste er usynlig for øynene.» «Det viktigste er usynlig for øynene», gjentok den lille prinsen for å huske det. «Det er tiden du har kastet bort på rosen din som gjør henne så viktig.» «Det er tiden jeg har kastet bort på rosen min», sa den lille prinsen for å huske det. «Menneskene har glemt denne sannheten», sa reven. «Men du må ikke glemme den. Du vil bestandig ha ansvar for det du har temmet. Du har ansvar for rosen din.» «Jeg har ansvar for rosen min», gjentok den lille prinsen for å huske det. Den lille prinsen må tilbake til asteroide B612. Han er langt fra imponert over menneskenes gjøren og laden. De lar seg stue inn i hurtigtog som kjører rundt og rundt, og menneskene vet ikke hva de leter etter. Piloten Saint-Exupéry og den lille prinsen begir seg ut på vandring i ørkenen for å finne vann, og etter hvert så er tiden inne for avsked. Og avskeden, den er smertefull, som livet selv. Den natten så jeg ikke at han dro sin vei. Han forsvant uten en lyd. Da jeg klarte å ta ham igjen, gikk han med bestemte, raske skritt. Han sa bare til meg, «Å, der er du!» Og han tok meg i hånden, men han bekymret seg fremdeles. «Dette var galt av deg. Du vil bli lei deg. Det vil virke som om jeg er død, og det er ikke sant.» Jeg tidde. «Du forstår, det er for langt. Jeg kan ikke frakte kroppen min dit. Den er for tung.» Jeg tidde. «Den vil være som et gammelt avlagt skall. Det er ikke noe trist ved gamle skall.» Jeg tidde. Han mistet motet litt, men han gjorde et nytt forsøk. «Det vil bli fint, skjønner du. Også jeg skal se på stjernene. Alle stjernene vil være brønner med en rusten bøtte. Alle brønnene vil gi meg vann å drikke.» Jeg tidde. «Det blir morsomt. Du vil ha 500 millioner bjeller. Jeg vil ha 500
millioner kilder. Og han tidde også fordi han gråt. Der er det. La meg gå videre helt alene. Og han satte seg, for han var redd. Så sa han, du vet, blomsten min, jeg har ansvar for henne. Og hun er så svak, og hun er så naiv. Hun har 4 fullstendig ubrukelige torner til å forsvare seg mot hele verden med. Jeg satte meg siden jeg ikke lenger greide å holde meg oppreist. Han sa, sånn, det var alt. Han nølte litt til, så reiste han seg. Han tok et skritt fremover, men jeg kunne ikke røre meg. Det var ikke noe mer enn et gult lyn like ved ankelen hans. Et øyeblikk ble han stående ubevegelig. Han skrek ikke. Han falt mykt, slik et tre faller. Det laget ikke engang noen lyd på grunn av sanden. Og nå er det allerede 6 år siden. Ennå har jeg ikke fortalt denne historien til noen. De kameratene som traff meg var riktig glade for å se meg igjen i livet. Jeg var lei meg, men jeg sa til dem, det er fordi jeg er trett. Nå har jeg trøstet meg litt, det vil si, ikke helt. Men jeg vet godt at han kom tilbake til planeten sin, for da dagen grydde, fant jeg ikke kroppen hans igjen. Det var ikke en særlig tung kropp, og om natten elsket jeg å se på stjernene. Det er som 500 millioner bjeller. Men det hadde hendt noe ergerlig. Jeg hadde glemt å feste en lærrem til munnkurven jeg tegnet til den lille prinsen. Han ville aldri kunne binde den fast på sauen i boksen. Så jeg spør meg selv, hva har skjedd på planeten hans? Kanskje sauen har spist blomsten? Men deretter sier jeg til meg selv, naturligvis ikke. Hver natt lukker den lille prinsen blomsten inne i en glassklokke, og han holder grundig øye med sauen. Da blir jeg lykkelig, og alle stjernene ler blidt. Men så sier jeg til meg selv, man er litt åndsfraværende innimellom, og det er tilstrekkelig. En kveld har han glemt glassklokken, eller kanskje sauen har gått lydløst ut i løpet av natten. Da blir alle bjellene forvandlet til tårer. Dette er virkelig et stort mysterium. For dere som elsker den lille prinsen like høyt som jeg, vil ingenting i universet være som før, hvis på et sted som ingen vet hvor er, en sau vi ikke kjenner, har spist en rose. Se på himmelen, spør dere selv. Har sauen spist rosen eller ikke? Og dere vil oppdage hvordan alt forandrer seg. Og ingen voksne mennesker vil noensinne forstå hvorfor dette er så viktig. Dette er for meg det vakreste og tristeste landskapet i verden. Dette er det samme landskapet som på forrige bilde, men jeg har tegnet det en gang til for virkelig å kunne vise dere det. Her var det den lille prinsen dukket opp på jorden, og siden forsvant. Se nøye på dette landskapet, slik at dere kan være sikre på å kjenne det igjen hvis dere en dag reiser til Afrika, til ørkenen. Og hvis dere skulle komme til dette stedet, ber jeg dere om ikke å ha hastverk, men om å vente litt under stjernene. Hvis det da kommer et barn mot dere, hvis han ler, hvis han har gyllent hår, hvis han ikke svarer på det man spør ham om, vet dere godt hvem det er. Da må dere gjøre meg en tjeneste. Ikke la meg være bedrøvet, men skriv med en gang og si at han er kommet tilbake.